Oh, hallo, da ja, willkommen. Oh, hi, Kumpis. Kom igjen, vi må få holde der i dag. Ok, ha det, jeg stikker. Ha det. Mip, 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 mip. Hei, vent! Mip, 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 mip. Mip, mip, mip. Just like it. Ja, kom igjen, vi må fort oss, fly skal kjøre faktisk snart. Ok. Oh, what? Ow, ow. Tusen takk. Tusen takk. Ha det.